Vi starter i VC25 1. Hvor optimistisk kan du være med noen fire Why So Fancy i dette langløpet? Nei, hun har aldri vært ute på 3000 meter før, så kommer vi oss feilfritt og i mål, så tror jeg vi skal være fornøyd. Vi rytter V75 2, nummer 2, Engene Mai. Hva synes du om utviklingen dette året her? Nei, hun har utviklet seg veldig bra, så hun kan være litt usikker fra start, men bare hun kommer seg i gang og får en fin rygg, så kan hun fort være med der fremme. Hvor stor er galoppfaren fra start? Jeg synes hun har vært veldig fin de to siste løpene, så vi satser på at den er veldig liten nå. Hun virker som å ha stabilisert seg litt. Er det noen endringer? Nei, hun går sammen som hun har gjort tidligere. V75, tre dårlige spor med nummer 7, Ronato. Hva kan du forvente da? Nei, han skulle helst ha et spor lenger inn, så han kunne ha tatt det litt... at han får vært litt med fra start, men i og med at han har det sporet vi har, og mange kjapper på innsida, så må vi bære topp og finne en fin rygg, og så får vi se hva vi har å kjøre med til slutt. Kan du sjokke med nummer 13 gullkontoen i V75-4? Ja, jo mer jeg ser på løpet, jo mer kan han egentlig være med der. Det er jo ganske mange usikre hester ellers der som er med, så hvis vi får et fint løp der, så faktisk så tror jeg han kan være med langt fremme. To valletrym i V75-6. Hvordan ser du på oppgaven nå? Jeg hadde han vært i like god form som han var i tidligere i år, så hadde jeg sagt at jeg skulle vinne det løpet der. Men han har vært veldig usikker og galoppert veldig mye i det siste. Men feilfritt så er han jo god nok til hva som helst. Men vi får ta en feilfri og prøve med det først. Hva er grunnen til alle galoppene? Nei, han er en veldig spesiell hest, og han... har vært sjekket opp og gjort alt, men har ikke funnet noe gærent med han heller, så jeg tror han er litt bedre på å trives bedre på isbanen enn han gjør på sommerbanen, det kan hende det. V75 7 da er en utgang til dette løpet, for innerspor står det med Sivid som har gjort tre starter for deg. Hva oppsummerer du disse til? Nei, jeg har vært imponert over henne. Det første løpet så var vi jo spurtslått kun av Luciana, som leverte en fantomspurt til slutt, så hun gikk 13-7 full vei da, etter vi egentlig ikke gjort noe annet enn å sette henne i opplegget. Så hun skuffet litt i Bodegangen etterpå, men hun liker ikke reise, og hun tappte seg ganske mye på den turen der, men sist var hun veldig god, synes jeg, fra vi kaller løpet døden, så likevel ser det fra å vinne på 13-7. Da reider alle skoene. Hvor stor betydelse hadde det? Jeg tror ikke det har så mye å si egentlig, så jeg er veldig usikker enda. Jeg har egentlig sagt at jeg skulle kjøre med sko, men i og med at nå da jeg meldte så fint vær, det var meldt regn da når jeg meldte, så vi får se. Jeg er ikke helt, jeg vet ikke om jeg tør å rive skoene. Jeg må høre med Smeden hva han sier først, om han kommer opp og ser på før løpet, og så var på tur og feilet for meg første sving sist, så jeg er litt usikker på om jeg skulle tørre å rive skoene også. Hva tenker du om innersporet? Nei, ingen kommer forbi henne hvis da to ellers bare har lyst til å fly fra startet, så det er nok det beste sporet vi kunne hatt. Hvor god feeling har du før løpet? Nei, det har veldig god feeling egentlig. Det er veldig mye bra hester ellers da, men de skal hente oss igjen nå. Ser du for deg noen som kan slå deg om du kommer til tett? Pretty Devil har jo vært veldig god ifra, han kan jo gå fra alle posisjonene nesten, og Luciana har jo en enorm sluttspurt, så det er de to i det tilfellet. Er det andre ting vi bør vite om Sivid for dagen? Nei, hun har virket veldig fin i trening, og har det veldig greit sånn sett, så det er ikke noe annet fokus pokus der. Din beste mulighet denne lørdagen, blir det Sivid? Det blir Sivid.